Premiere for landets nyeste og flotteste fotballtribune i kveld. 36 millioner kommunale kroner har gitt 8000 nye sitteplasser på Lerkendal. Trondheims legendariske store stå er historie, men ingen klager. Nei, det er fint her. Skikkelig stas over det her. Det er på tide, ja. Begynte å bli litt dårlig enn ståtribunen. Det har ikke vært her så mye, men like imponerende. Blir kanskje mer nå? Det tror jeg. Når vi får sitte under tak. Det regner vær i Trondheim, så. De var tidlig ut de første dagen. Vi åpnet jo to timer før kamp, og da sprang de første dagen inn for å sikre seg plass. Og jeg tror det er populært det her, at vi har såpass mange plasser nå som er under tak. Vi kjenner jo at trønder skal være, og sånn som det er i dag også, er det veldig utrygt. Da. Men folk trenger ikke å ta hensyn til det nå. Det er bare å komme for at de får sitt tørt. Tromsø startet best på Lerkendal i kveld mot et fryktelig tafatt hjemmelag. 10 minutter er spilt, Ståle Stensås gjør livet surt for egen keeper, men Jørn Jamtvall får avklart. Panathinaikos utsendte spion nærer ingen mesterliga frykt i Trondheim. Tromsø klarte likevel ikke å skape farlige målsjanser, i stedet er det Rosenborg som kontrer. Min Jakobsen slår skrått inn foran mål, og Roar Strand får ballen, via Trond Egil Soltvedt som blir kreditert målet. 1-0 til Rosenborg etter 22 kjedelige minutter. Men Tromsø kom farlig tilbake. En drøy halvtime er spilt, og etter hvert får Sigurd Rusfeldt ballen fra en Rosenborg-spiller. Men situasjonen ender uten scoring, og det blåses dessuten offside. Og et par minutter senere, Tromsø på nytt. Bjørn Johansen fyrer løs, men Jørn Jamtvall får strukket seg langt nok. Tromsø hadde fortjent scoring før pause. Over i andre omgang, og Rosenborg har skjerpet seg kraftig. Her får vi se en nydelig detalj fra Trond Egil Soltvedt, med Tromsø-keeper Thomas Tøllefsen får slått til corner. Corneren heddes ut til Mini Jakobsen, som drar til. Tøllefsen har kontroll til synelatende. Og så 40 sekunder senere. Toppskårer Harald Martin Brattbakk gjør ingen feil. 2-0 til Rosenborg. Haralds 18. skåring så langt. Så en snau halvtime av andre omgang, og Tromsø er på offensiven. Innlegget går via hånda til Trond Egil Soltvedt, og til store protester dømmes det helt riktig straffespark. Sigurd Rusfeldt utmanøvrerer Jørn Jamtvall, redusering til 1-2 for Tromsø. Og stort mer er det ikke å si om denne bedrøveligheten av en fotballkamp, bortsett fra at Roar Strand hadde muligheten til å øke ledelsen like før slutt. Rosenborg seier 2-1 over Tromsø. Vi er dårlige. Og jeg skulle jo si det viktigste er tre poeng, men vi må selv spille i fremover, det må vi. Tre poeng.